Hei, jeg heter Karina Hallekim. Når jeg skrur på lyset hjemme hos meg selv, så tenker jeg på det at min strømleverandør med på å gi 15.000 mennesker en lysere fremtid. Nå kan du også få lov til å ta en del av dette, bli kunde hos SFE, en god plan, og være med å gi barna i Sierra Leone en ny fremtid.